Det den sjukeste zoome-stativet jeg har sett. Jon Øygarden mitt svakeste ledd. Begge deler. Bra lagkamerat, men også min verste fiende. Ganske kjedelig rykket først, altså. Det hadde vært gøy å vært der inne litt lenger. Det sjuke opplegget begynte i det jeg forlot rommet, og det synes jeg var litt det var kjedelig. Kunne jo latt være å le. Steinar som ikke ga seg. Jon fikk meg til å begynne å le, og så passerte jeg Steinar, og så begynte han å skrike og rope, og så ga han seg aldri, og da... Jeg hadde vel sikkert en 80% igjen som jeg ikke hadde fått vist, ja. Jeg hadde med meg en dokke blant annet, en hånddokke som jeg tenkte å ha et show med. Men den ble jo gruppevoldtatt av alle karakterene til Steinar. Jeg har hverken sett eller hørt noe om eller fra den dokken siden den var i studio.